Nå skal vi vise teknikken marskløft, som er den mest komplette øvelsen for styrketrening. Bort bakom med rumpa, fram over kroppen. Bra. Stramme magemuskulaturen, stramme rumpa på toppen. Stramme magen. Bra. Her er den største feien som er sammen her, at ryggen din blir stått med banen. Løft den opp da. Der. Her der. At den trekker der, og at stående er for langt under kroppen, og står for bredt med føten. Rett, riktig teknikk er det vi skal gjennomføre nå. Litt smalere, stående inn til kroppen, skikkelig svai på ryggen når du løfter, og løfter tegget opp der. Godt bakover med rumpa. Bra. Stramme magemuskulatur, stramme setet på toppen din og fram med hofta. Det er riktig teknikk.